Vad med corona? Corona fermata. Other names for a fermata are corona. Devin. Där, alla gåsorna ner i här. Åh! Coronaplanta. Du kan inte samarbeta bara lite, eller? Nej då. Nej då. Nej. Åh! Støtt på Tettpartiet, det analoge alternativ. Flere fjeler til folket. Mer Mozart til massene. Nei til krig, ja til Grieg. Gi det norske folk kvartettens hus nå! Lunga corona, ja. Corona, lunga. Betyr det lunge corona, eller betyr det lang corona? Det har jo vært lenge. Fermate coronapatruljen. Ingenting. Coronapatruljen. Coronapatruljen ruller i Bergen i sommer, så bra. Her var det til med telefonnummer. Hei, jeg kommer fra Kvartettpartiet. Jeg vil dele ut en sånn pamflett til dere. Jeg vet ikke om dere har hørt om oss før. Altså, vi er opptatt av klassisk musikk og friheten. Så god. Så jobber vi nå for å få samlet oss i Kvartettens hus i Oslo. Hvis vi kan få deres stemme til resten, hadde vært kjempe. Ja, hei du. Det Bendik Foss som ringer her på vegne av Oslo Strykkartett. Jeg lurer på om dere kunne være interessert i en konsert hos dere på vårparten 2022. Nye tiltak, ser du? Ja, jeg skjønner det. Ja, visst. Nei, det er jo sånn for alt. Ja, det er fint. Du, da gjør vi det. Da snakkes vi. Ok, ha det bra. Her. Ok, alt på ett sted. Toppen. Sånn. Groda, for... Kom igjen da! Ja, hallo? Er det koronapatruljen? Ja, hei du. Er det Øystein Sonstad her fra Oslo Strykekvartett? Jeg tenkte bare å spørre om dere var en skummel organisasjon som prøver å ødelegge musikklivet. Ikke det? Ja vel. Ok, men da beklager jeg, kommer feil da. Ha det bra! Altså, jeg sa Oslo strykekvartett, ikke Oslo strykekohort. Kvartett, ja. Ja, fire stykker. Ja, visst at det er innenfor smittevernsreglene. De har ikke vært med på hver gang vi møtes. Om de spiller TIX?
Nei, nei, jeg er lei for det. Jeg tror ikke de har det, altså. Men de har noen fine ABBA-medleys. Kan dere være interessert I det? Nei, nei. Men du, jeg får heller forsøke en annen gang da, kanskje. Når det noen andre enn deg som jobber der. Spellemannsprisen stjålet. Røyks opp og gå til stjalshowet. Ja, de stjal ikke min spellemannspris. Oi! Edda bedda, vi beholder pris. Oi, hva det? Ja. Vi har jo laget noen slagord. Ja. For eksempel nei til krig, ja til krig. Den er vi veldig fornøyd med. Og fele til folket. Ja, ja. Ja, sånne ting. Det jo, man må jo være litt tabloid I vår tid. Så jeg vet ikke om det gir noe gjenklager. Jo da, fele til folket, den slår. Ja. Mm. Stemme til høsten. Kunne du vurdere å støtte oss? Ja, hvorfor ikke? Mm. Jo. Vi har altså ønske om å skaffe oss vårt eget kvartettens hus, og siden du I området, du vet kanskje, kjenner du noen inn på operan som vi kunne snakke med? Vi aller helst selvfølgelig operasjefen, det hadde vært det beste. Ja, da var du heldig, for det meg. Du operasjefen? Ja, det det. Men du jo trønder. Ja, det bare trøndere her på huset, nemlig. Ja, ja. Ikke bare da, men mange. Sier du det? Ja. Ja, ja. Som du vet så jo kvartettpartiet på jakt etter et eget velegnet lokale, et hovedkvarter. Ja. Og det jo den sammenhengen her vi har sett oss ut, kanskje operan øverst på vår ønskeliste. Siden du operasjef, kunne ikke du legge frem dette her, og jeg regner med du kanskje kan bare bestemme deg selv? Ja, jeg må forstå litt hva du mener da, for at tenker du at vi skulle ikke gjøre opera mer da? Vi måtte se for oss å overta bygget, så får operan heller finne seg noe annet brukbart sted å være. Og du ikke interessert I å dele på noen som helst måte? Det gjelder hele huset da, forstår jeg det rett? Jeg tror nok huset først, så må vi gå all in, altså. Ja. Det ikke noe mellomting her. Men du kan kanskje bare avgjøre det selv? Nei, jeg kan jo ikke det, vet du. Sånne ting må jeg jo ta videre også. Mannen min, kanskje øverst å ha lært på operan til og med. Ja. Det ikke min avgjørelse. Det noe du kan få gjort relativt snart. Jeg tenker på valget til høsten, og vi må ha noen ting på plass. Ja, nei, vi jobber fort her. Så det, vi kan jo sannsynligvis tilby deg en jobb innenfor arbeidet med kvartett. Partiet og Oslo Strykepartiet som vi representerer da. Hvis du kommer med et godt nok tilbud så. Ja, vi jo Stina Grunn, så det ingen fare det altså. Nei. Tusen takk, men da har vi I hvert fall en stemme fra deg til valget. Ja, det kan vi si. Tusen takk. Bare hyggelig. Ha det bra. Ja, ha det. Da ønsker jeg velkommen til en ny utgave av Klar en kvartettklassiker her på Oslo Strykepartiet Radio. Åpningsmusikken var som vanlig Mozarts Divertimento I B-dur, selvfølgelig spilt av Oslo Strykekvartett. Vi har fått en masse svar på oppgaven I forrige uke, men først, her kommer oppgaven fra forrige uke. Forrige ukes oppgave var kanskje litt vanskelig, men det var mange som hadde svart rett. Skal vi se her. Stafull. Og her en, blant de mange svar. Og den heldige vinner Ricardo Odriozola. Etter hvert en gjenganger her I Klar en kvartettklassiker. Gratulerer, gratulerer. Du kan vente en musikkassett eller CD med din favorittmusikk med Oslo Strykekvartett I posten. Så går vi til neste ukes oppgave. Den blir det.
hva repertoire de spiller, nei det nå. Grieg og Beethoven og Mozart og... Ja, om de gode? Ja, jo, det klart de gode, altså det jo... Altså det jo en del kvartetter I Norge da. Nå det Engelgård-kvartetten og Vertave-kvartetten og... Ja, så var det Cicada-kvartetten da. De gode da. Ja, det kan jo godt at de med ledige, de har noen ledige datoer på vårparten dem også da. Altså det lover jo egentlig en konsert med Oslo Strykkvartett på en av de datoene, ser jeg, men den kan vi stryke. Bra, nei men takk skal du, kjempefint, takk takk. Ok, ha det bra. Hello, this is Geir Inge Lossberg from the Oslo Quartet. I have a bigly offer for you. Okay, good. Here's the deal. You sell us the White House before you retire, and we will play you some great Norwegian string chord music. What do you say? Good. Okay, I like to hear that. That's great, that's great. I'm hearing very good things. Katrine? Yes, Dad? Konserten I Ålesund blir som planlagt, så jeg reiser til Oslo I morgen. Hvem reiser restriksjonen? Men jeg tror jeg reiser på natta, og så legger de ikke merke til, tenker jeg. Men så skal du vel I karantene I 10 dager? Ja, jeg må noen dager I karantene, men jeg skal nok holde det ut. Ok, men husk at du lovede at tabe dig lidt her til foråret. Tack.
hei, Erna. Hei. Du, jeg fikk et tips om at direktør for Filharmonien bor i den oppgangen. Vet du hvem det? Faktisk meg. Er det deg? Ja. Ok. Nei, du, jeg representerer Kvartettpartiet. Jeg vet ikke om du kjenner til det. Det ikke sikkert du har interessert i musikk, men altså, det en gruppe med strykekvartettentusiaster som nå velger å gå inn litt tyngre politisk. Hva saken din sånn? Nei, det jo sånn som mer fjell til folket, nei til krig, mer grig. Ja. Den slags slagord, det dreier seg om selvfølgelig kultur i viste forstand. Men med strykekvartetten som basis, altså vi må få det enda mer opp og fram. Og, ja, men dette har jeg tro på. Du har tro på det? Ja, men det var godt å høre. Så det bakgrunnen for vår politiske satsning nå, da. Ja, nettopp. Mm. Men på toppen av det så vil vi prøve å erobre et kvartettens hus. Ja, det er jo litt i tiden å ikke bygge nytt, men over til andres hus. Ja, nettopp. Sånn at, nei, for ryktet går om at du har kjøpt deg en tomt nede ved fjorden, som skal bygge deg hus eller har noen planer med. Stemmer det? Ja, det kanskje ikke fullt så konkret ennå, men vi har ambisjoner om et nytt konserthus på Filipstad, ja. Ja, men konserthus har du jo, men hva med et kvartettens hus? Altså, det mangler vi jo i denne byen. Hadde vært interessant for deg å tenke mer i retning av et kvartettens hus. Ja, så det må jo du eventuelt kjempe for, da. Altså, ja. Jeg tror jo ikke at fortsatt jeg vil mene at Filharmonien trenger det like mye nå. Like mye, ja. Ja, men det veldig forståelsesfullt det, at du i hvert fall ikke sier at kvartettene overhovedet ikke trenger det. Hei du der, du kan ikke demonstrere foran Stortinget. En mann i 50-årene pågrepet etter... I dag pågrepet en mann for plagsom og hensynsløs opptreden. Vi gjør undersøkelser nå for å prøve å kartlegge bakgrunnen hans. Hva følte du da det ble kjent? Jeg synes jo det var utrolig trist fordi at han 50 år gammel. Han en aktiv produserende musiker og ikke minst konserter og andre opplevelser. Hva har han betydd for deg? Hans musikk har vært med meg på en måte på alle større høydepunkter i mitt liv. Ja, hei. Hei, det det Ålesund konserthus. Ja, hei du, det Bendik Foss som ringer for Oslo Strykekvartett. Kvartetten har fått karantene, men det ville ha vært dumt å slippe på den datoen da. Og jeg har et program for sol og bratsj, og jeg tenker at det er synd liksom, når publikum har kjøpt billetter og sånt, så hva om jeg kommer? Det passer bra, ja. Ja, honorarer lar vi være som det var, ja. Ja, men du, det kjempefint, det. Flott, flott, flott. Du, da ses vi. Ok, ha det bra. Takk for brev. Hva var det du hadde lyst til å fortelle meg om hvordan du hadde det? Jo, altså jeg ville jo fortelle litt, altså jeg har havnet i karantene. Altså strykekvartetten som jeg spiller, vi skulle ha et konsert i Ålesund, og den måtte jo avlyses, så det er litt vanskelig dette her. Mm. Ja, det skjønner jeg. Jeg synes at det er ganske kjedelig, jeg også. Du skrev til meg at vi kunne ikke ha et år til sånn som i fjor. Nei, altså vi kan ikke fortsette enda et år uten å spille strykekvartett. Det forstår jeg. Jeg håper vi ikke trenger å ha et år til, men vi må ha en liten stund til. Har du noen hobbyer du driver med da? Ja, altså jeg prøver meg litt som skuespiller, fordi kvartetten vår, vi har laget en videoserie som heter Koronamysteriet. Oi! Det høres kanskje enda flottere ut enn det er, men det er jo tross alt bedre enn ingenting da. Mm. Og det får du lov å gjøre akkurat nå også, eller er det litt stopp? Det er jo egentlig ganske stopp, fordi Øystein får ikke lov til å komme inn i Norge. Han bor jo i Danmark. Vi har prøvd litt forskjellige ting da. Vi prøvde også å smugle han inn i en cellokasse. Åja. Og så gjorde han et forsøk på å ro over Skagerrak, men det har ikke blitt så mye ut av det. Ja, spennende. Veldig kreativt å finne på helt nye måter å gjøre ting på. Men jeg er enig med deg at det kan ikke vare så lenge.
Nej, det hoppas jag på, men det var ett rejält tillbakslag med denna kvartettkarantänen som vi fick. Jag skönner att du syns att det både var kedligt och att du blev lite lärare. Men det var väldigt hyggligt att få lov att snacka med dig. Och du hilsa till alla i kohorten dina. Ja, du menar väl kvartetten kanske? Lycka till. Jo, tack. Tack. Ha det bra. Ha det bra. Det var en väldigt hygglig samtale. I realiteten någon möjlighet längre för att han kunde bli sittande. Ja, nu är det så att dessa samtalen om Geringe har ju varit över några dagar. Och så är det viktigt att se att Geringe ryddat ju upp i de förhållanden som blev tagit upp. Hallå. Blir det konsert i Ålesund? Wow! Härligt. Vi är på jakt efter lokaler till Kvartetthus. Har du hört nu? Jag tyckte att det är planer att sälja Stortinget. Kunde det varit något bra? Det har ju säkert varit ett gott konsertlokale, men det är ingen umiddelbara planer om det. Det är inte det, men hvis du hör något så kan du ta kontakt. Jag ska tipsa. Ja. Läser partiprogrammet först. Ja, men sender du det, eller? Jeg kan sende det på der fort gjort, ja. Skal du sende det som flyver?